Vi har kursen mot oljefeltet i Nordsjøen. Flere titall supplybåter går i skytteltrafikk mellom oljefeltet og forsyningsbasene i land. Med lastet ombord og målet for turen er aldri den samme. Nå er vi på vei ut på trollfeltet. På Mærsk i utlandet, skal vi først. Og losse noen dekkslast. Så skal vi videre til ny rigg på Lapioner. Og videre ut på Osbergfeltet. Hva gjør dere hjemme i bagasjen for å se det slik? Det er konteiner med utstyr som de skal bruke på plattformene. Eller borreriggene og plattformene. Og dette er noe, en tur som dere tar ut og inn hele vikingen? Ja, oss går ut etter den ene dagen og er ute på feltet dagen etterpå. Og så, som regel inne da, på kvelden. Da. Og så er vi inne på løpet av kvelden natta. Og så er det da laste opp, losse og laste opp morgenen etterpå, og så er det utgjert på etterbena på ny tur. De enorme oljeinstallasjonene i Nordsjøen ligger tett i tett. Og det er her grunnlaget for den norske velstanden blir skapt. Vi nærmer oss den første plattformen, og det som slår oss aller først er den enorme størrelsen på oljeriggene. Når vi ligger helt inntil plattformen og havet fråder rundt plattformbeina, blir supplybåten svært liten. Ja, kranar, sagadekk. Ja, det var lettere for deg å kvaske ikke der framme, så det er ikke på tegnene. Ja, kan jeg begynne på det hjelpe med å stå noen i kvartøren? Ja, bare ta det fram om sagadekk. Hei, i dag så befinner vi oss på Heimdalfeltet i Nordsjøen. Akkurat nå så ligger vi og losser og laster konteinere opp på plattformene her ute. Og det vi tar opp det er mat, og det vi tar ned det er skitne arbeidsklær, og det er utstyr som ikke lenger er bruk for å bo. Dessuten så skal vi gi deg massevis med vatten, for vatten det går det mye av på en sånn stor plattform som dette her. Og medan vi ligger ved plattformen, er det tid for mannskapsskifte på vår plattform. Noen kommer, medan andre setter seg i helikopteret med kurs for heim og familie. Det mange lurer på er hva en supply boy gir de vekene han er hjemme. Holde kontakt med familien og ta seg av de tingene hjemme så du forsømmer de fire vikene du vekker. Samtidig så er mange som er i hobby å drive fiskeri, og enkelte andre har også strøjobber hjemme så de benytter seg av. Og ja, du er litt kursvirksomhet av til nå hjemme, du må oppfriske sikkerhetskurs og diverse ting da også. Er du en hobby hjemme? Nei, ikke annet enn heim og hage. Du liker rosentrøy også? Ja, det er noen god på Ellingsøya som må ta vare på deg, vet du. Det må jeg. Medan enkelte hanterer store konteinere på dekk, har andre frivakt der de kan gjøre ingenting. Eller de kan nytte det flotte trimrommet ombord. Det blir brukt.
faktisk litt treigere bak. I neste program da skal vi se litt mer på de fasilitetene som finnes her på båten. Men det blir ikke før om en uke. Neste torsdag da er vi tilbake igjen her fra Nordsjøen. Takk for at du så på i kveld. Vi ses.